bare aller først få si tusen takk for at jeg får lov å prate om et av prosjektene mine. Og som Monica sa, så holder jeg på med en PhD, og den skulle jo dreie seg om implementering av elektronisk kurve her i Helse Nord. Denne implementeringen den skulle jo ha startet for et par år siden, men den har blitt forsinket flere ganger, så akkurat nå så er det kun noen av intensivavdelingen på sykehuset i Tromsø som bruker den da. Og en av årsakene til forsinkelsene har vært at det har vært utfordringer med å få til viktige integrasjoner med andre IT-systemer i regionen. Og det er akkurat det her innlegget skal handle om da. I utgangspunktet så tenker man jo kanskje på integrasjoner som en teknisk sak mellom to systemer, hvor man skal overføre data fra en plass til en annen. Men det vi ser, det er jo det som her i Helse Nord, at det å få til en integrasjon som fungerer, det er ganske vanskelig. Og man ser også at det å se på integrasjoner som noe rent teknisk, det fører egentlig ikke til gode resultater. Det er mange ting som kan gjøre integrasjoner vanskelig. IT-systemene er jo utviklet til forskjellige formål. Dataen som skal integreres er ikke fullstendig lik, eller har ulike presisjonsnivåer. Og i tillegg så kan det ofte være vanskelig å få til endringer som kan gjøre integrasjonene bedre, enten fordi at leverandørene har ulike interesser i forhold til produktene sine, eller det kan være avhengigheter med andre eksisterende systemer eller praksiser i det miljøet som integrasjon skal virke på. Og i denne studien så ønsker vi å se litt på konsekvensene av de her ufullstendige integrasjonene, og se litt nærmere på hvordan arbeid som helsepersonell må gjøre for å vedlikeholde dem. Og så vil vi også prøve å vise at denne typen arbeid ofte er skjult, og derfor så tas det ikke med i modellene eller planleggingen av integrasjonene. Fordi at når vi tenker på integrasjoner, så tror jeg de fleste av oss tenker på noe som er sømløst, sømløs aktivitet som er helt uberørt av mennesker. Så forskningsspørsmålene i denne studien var da, hvordan type daglig merarbeid inkludert integrasjonen i helsevesenet? Hvordan påvirkes dette arbeidet av de eksisterende IT-systemene og praksisene som er der integrasjonene skal være? Og hvordan påvirker profesjonene til dem som utfører dette merarbeidet, vår forståelse av arbeidet? Litt om behovet på sykehuset. For på sykehuset så ønsker man jo løsningen som gjør klinikere tilgang til data fra mange ulike informasjonskilder, sånn at man kan klare å få et komplett bilde av pasienten sin medisinske historie. Og det vil jo si at man må ha tilgang til at systemene må snakke med hverandre. Og de her integrasjonene skal jo typisk forsøke å koble sammen systemer som er utviklet med ulike verktøy, som befinner seg på ulike teknologiske plattformer, og som er utviklet for ulike formål. Og systemer som man bruker på sykehuset, som typisk trenger å kommunisere med hverandre, det kan være pasientjournaler, det kan være elektronisk kurvesystemer, labsystemer, radiologisystemer, pasientadministrative systemer, pluss at det er veldig mange sånne systemer med mer spesifikke formål, for eksempel systemer for EKG. Så for å hanskes med det her mangfoldet av IT-systemer, så har man prøvd seg på å utvikle integrasjonsmekanismer. For eksempel har man brukt Enterprise Resource Planning-systemer, man har brukt Enterprise Application Integration-rammeverk. Det er også blitt foreslått at man kan bruke felles modeller og arkitekturer for disse systemene. Og standardisering er også et annet fundament for å få til integrasjoner. Og innenfor helse så har man jo eksempler på standarder som HL7 og OpenEOR. Men likevel så ser vi jo at vi sliter med de her integrasjonene. Og et nøkkelproblem det synes å være relatert til de her praktiske utfordringene. For det vi ser det er jo det at overføring av data det er ikke nok for å gjøre integrasjon brukbar. Man må kunne forstå denne dataen, eller til og med noen ganger kunne gjenbruke dataen over de ulike kontekstene. Og noen data så trenger man faktisk også referanseverdier for at de kan gi mening, og da må de referanseverdiene være like i systemene. Og når man har overført dataen, så trengs det også ekstra arbeid for å bli enig om hvordan man skal tolke dem. Hva er egentlig meningen med disse dataene, meningen i disse dataene? Og ofte så blir dette arbeidet oversett. Så i denne våres case da, så
Vi har sett på det her liksom fra fugleperspektiv. Vi ser at det problemer, vi aner litt hva det men hadde vi lyst til å dukke ned i detaljene i ett tilfelle for å se litt om vi kan få en enda dypere forståelse for det. Så det er det vi har gjort her nå da. Og dataen i denne studien er hentet fra prosjektet som forbereder implementering av MetaVision i Helse Nord. Og MetaVision da, det er da et elektronisk kommunikasjon- og kurvesystem som Helse Nord har anskaffet. Og som foreløpig bare tar vi i bruk på noen intensivavdelinger på UNN i Tromsø, men som skal breddes til alle sykehusene i Helse Nord. Og vi har fokusert spesielt på utfordringene med å få til integrasjon mellom DIPS, som er pasientjournalen vi bruker i Helse Nord, og MetaVision. Dette er en kvalitativ studie, så vi har hentet data med intervjuer og observasjoner, og den tolkende analyse av dataen der vi egentlig begynner å analysere allerede første gang vi observerer og intervjuer og bruker det som utgangspunkt for neste. Tilbake til legemiddelhåndteringen i Helse Nord. Da. For i Helse Nord så ble det bestemt at når en pasient legges inn på sykehus, så skal det gjennomføres i samstemming av legemiddellista. Jeg regner med at de fleste er inne i terminologien, men sånn kort fortalt så er jo samstemming en måte å sikre at denne legemiddellista som pasienten har er korrekt. Altså at det innholdet i legemiddelen skal inneholde, doseringen er riktig, hvor ofte den skal tas riktig, hvordan den skal tas og så videre. Og for å få det til så må man både snakke med pasienten og ofte undersøke flere ulike informasjonskilder. Men det skal ende med en lista som viser hva faktisk pasienten bruker legemidler. Og da var det sånn at denne elektronisk kurveprosjektgruppa, som den gruppa inkluderte representanter fra leverandøren av elektronisk kurve, de diskuterte med DIPS sin leverandør om samstemmingen da skulle gjøres i DIPS eller i MetaVision. Og første tanke var jo at den skulle gjøres i MetaVision, fordi at det er jo en oppgave som er veldig nært knyttet til legemiddelhåndtering. Men det ble likevel bestemt at den skulle gjøres i DIPS, og det var fordi at DIPS allerede hadde en ferdig god funksjonalitet for å gjøre samstemming i sitt system. Og på det tidspunktet så hadde ikke MetaVision det. Men også fordi at denne samstemte lista, den er et historisk dokument som skal tidfeste, signeres og som skal ligge i pasientjournalen. Sånn sett var det jo også naturlig å gjøre det i DIPS. Her er et bilde som viser litt gangen. Ser dere pila mi når jeg gjør sånn? Ja. Ja, bra. Ja. Så her ser vi jo når pasienten kommer inn, så gjør det samstemmingen i DIPS som er pasientjournalen, mens alt andre legemiddelhåndtering under sykehusoppholdet skal skje i den elektroniske kurven, altså i MetaVision. Så da er det jo behov for å få overføre denne legemiddellista mellom systemene. Og ved utskrivning så er det også DIPS som lager resepter for pasientene som skal ut og som skal ha legemiddellista i epikrise, så da må den tilbake igjen til DIPS. Så derfor så ble det da bedt om en integrasjon mellom de her systemene. Og det viste seg da å være ganske utfordrende å få til. Og hovedgrunnen til det er nok at de to systemene har en ulik måte å organisere sin legemiddelinformasjon på. For MetaVision, det er maskinmåte å organisere data på. Og MetaVision har en leverandør som heter IMDsoft. DIPS, de organiserer dataen på en annen måte. DIPS sin leverandør er DIPS ASA. DIPS, de henter sin data fra FAST og organiserer også dataen på samme måte som i FAST. FAST står for forskrivnings- og ekspedisjonsstøtte. Og det er et legemiddelregister med alle legemidler som brukes i Norge. Og systemet er utviklet av Statens legemiddelverk. Og det er egentlig det eneste fullstendige legemiddelregister som er tilgjengelig i Norge. Og det brukes da av legekontor, sykehjem, apotek, sykehus. De bruker det som sitt register inn i sine elektroniske systemer. Og så er det sånn at i Norge så er tradisjonen at når man skal skrive resepter, så skrives de med handelsnavn og ikke med virkestoff. Jeg skal si litt senere, vise forskjellen på handelsnavn og virkestoff. Men legemiddelhåndteringen i DIPS, det dreier seg mye om å skrive resepter. Og de her reseptene skal da overføres til en reseptformidler, der apoteket kan hente reseptene og ekspedere dem. Da.
Og derfor så er det jo også naturlig for DIPS å bruke handelsnavn. Denne reseptformidleren den er eid av en enda en aktør som er direktoratet for e-helse. Helse Sør-Øst den har også Metavision i sine sykehus. Og dataen til Metavision må også hentes fra Fast. Men både i Nord og i Sør-Øst så har det vært utfordringer med å få tilpasset denne Fast-registret til Metavision. Fordi dataen i Fast er ikke strukturert nok til en direkte overføring. Og en av grunnene til at, det ikke er strukturert nok, det er fordi at Fast samler sine data fra et annet register som heter Pharmalog. Pharmalog det er et datterselskap av Apotekforeningen, så det er altså enda en aktør inn i dette nettverket av systemer. Og så er det sånn at produsenter som vil selge sine legemidler i Norge, de må selv legge inn dataen for sine legemidler i Pharmalog. Men reglene for hvordan de skal legge inn de her dataene, det er ikke nødvendigvis helt entydig. Så det kommer eksempler på at de kan legges inn ulikt etterpå. Men det betyr jo da at Fast får da den her ustrukturerte dataen fra Pharmalog, og den her dataen overføres igjen til kurvesystem og pasientjournaler i sykehus og i kommunehelsetjenesten. Når det gjelder Metavision, så krever det systemet strukturert data. Så både i Sør-Øst og i Nord så må det gjøres en manuell jobb når man henter data mellom Fast og Metavision for å tilpasse det bruker Metavision. Ja, men til tross for de her utfordringene med Fast, så har den faktisk en veldig god funksjonalitet for å håndtere resepter på legekontor og apotek. Og det var jo også det den i utgangspunktet ble laget for. Ja. Denne figuren her, den er jo absolutt ikke verdens fineste figur, men det jeg håper at den illustrerer, det er jo litt det komplekse bildet. Og alle de aktørene som er involvert og som igjen kan påvirke denne integrasjonen som skal lages mellom DIPS og Metavision. Ja. Tilbake til denne integrasjonen som vi har sett litt nærmere på da. Den første utfordringen vi så det var det at DIPS benevner sine legemidler med handelsnavn, mens Metavision bruker virkestoff. Og virkestoffet det er jo da den aktive substansen i legemidlet, mens hver produsent kan da gi sitt produkt et handelsnavn. Og det vil jo si da at hvert virkestoff kan matche mer enn et handelsnavn, og det er ikke noe en-til-en forhold mellom de her. I den integrasjonen som ble gjort mellom DIPS og Metavision, så vil det for de aller fleste legemidlene bli foreslått en match, da, selv om det er handelsnavn og virkestoff i de to systemene. Så da må egentlig bare legen sjekke at det er korrekt og godkjenne den. Men i andre tilfeller så foreslår det ikke en match. Og da er det fordi at dataen kan være ulike i lagt inn, da, kan du si. Så eksempler, jeg skal prøve å vise dere eksempler på at det kan være lagt inn litt. Det kan være for at stavemåten er gjort ulikt. Ulike handelsnavn har stavd virkestoffet sitt på ulike måter. Her er eksempler på måter som kan staves feil. Jeg vet ikke om dette er reelle eksempler. Jeg bare fant noen eksempler som kunne være mulig. Her ser dere at det er brukt Q i stedet for K og X i stedet for KS. Et annet problem som vi så, det var at hvis et handelsnavn eller et preparat hadde to virkestoffer, så kunne de legges inn med ulik rekkefølge. Da ble det heller ikke standardisert nok, sånn at Paragin Forte for eksempel kunne legges inn som paracetamol pluss kodein, mens Pinex Forte kunne bli lagt inn som kodein pluss paracetamol. Da ble det problematisk. Og når det ikke er noen match, når det ikke blir foreslått noen match, så må jo da legen ordinere fra grunn av de her legemidlene på nytt igjen. En annen data som vi så ble lagt inn ulike, og som også kunne skape problemer, det var styrken på injeksjonsampuller. For eksempel kunne de lagt inn som at styrken var 1 mg per milliliter av 2 milliliter. Mens i noen andre tilfeller så kunne det bli lagt inn som 2 mg per 2 milliliter. Ja, det var den ene utfordringen. Den andre utfordringen vi så, det var at de måtte oversette fra enheter til mengder. For at DIPS bruker ofte tabletter som doseringsenhet. To tabletter morgen, to tabletter kveld, for eksempel. Mens Metavision må ha mengde, gjerne et milligram. Så de må ha 800 milligram, for eksempel. Og ettersom det ikke er
strukturert nok data, så er det ingen link mellom to tabletter og 800 mg. Så der må man manuelt taste inn da doseringen. Og som nevnt tidligere, så brukes jo DIPS til å skrive resepter, og for pasienter som skal håndtere legemidlene sine selv hjemme, så er det jo mye enklere å forholde seg til antall tabletter og antall milligram. Mens i sykehus så er det mengden som er essensiell, og mengden gis som tabletter på 800 milligram. En tablett på 800 milligram eller to på 400 milligram, det er ikke det som er viktig. Tvert imot så kan det heller være viktig å ha den fleksibiliteten sånn at man kan bruke det man har tilgjengelig på sitt lager. Den tredje utfordringen vi så, det var det her med hvordan man beskrev hvor ofte legemidlet skulle tas. I DIPS så blir det ofte det her benevnt som morgen og kveld, for eksempel. To tabletter morgen og to tabletter kveld. Mens MetaVision det er basert på en tidslinje, så frekvensen må være relatert til et eksakt klokkeslett. Det kan være for eksempel klokka 8 om morgenen eller klokka 20 om kvelden. Og igjen, for pasienter hjemme, så er det jo enklere å forholde seg til morgen og kveld i stedet for et spesifikt klokkeslett. Mens i MetaVision så må det være spesielt klokkeslett, for det er helt tatt å gjøre det mulig å dokumentere at legemiddelet er gitt, eller kunne vise klinikeren at administrasjonen er forsinket eller ikke gitt. Og så det andre utfordringen vi så da, det var jo det at de ulike sykehusene og sykehusavdelingen kan ha ulike klokkeslett for hva de definerer som morgen. Så noen gir morgenmedisiner klokka 7, og andre gir klokka 8. Og det betyr jo at denne oversettelsen ikke blir rett frem. Og igjen så må man manuelt taste inn det her tidspunktet for når legemidlene skal gis for å fullføre integrasjon. Det fjerde vi så det var administrasjonsvei. Det er viktig å vite om legemidlet skal gis peroralt, intravenøs, inhalasjon og så videre. Og det krever også MetaVision at den informasjonen skal være på ordinasjon. Og det må man også taste inn manuelt, fordi opplysningene er ikke alltid tilgjengelige på resepten. Så det var mye manuell jobb for å fullføre integrasjon. Og hvordan man kunne løse disse utfordringene, det ble diskutert mange ganger mellom leverandøren av MetaVision og prosjektgruppa. Og sentralt i disse diskusjonene, det var jo det her tidkrevende ekstraarbeidet. Og legene de var helt tydelige på at alle de her klikkene det var totalt uakseptabelt. De ville ikke godkjenne det ekstra arbeidet, og de argumenterte sterkt for det her. Og det gjorde jo at det ble vanskelig å gå videre i prosjektet uten å anerkjenne innvendingen de hadde. Så det endte med at leverandøren av MetaVision måtte gjøre noen endringer for å forbedre løsninger. For eksempel i den første utkastet de kom med, så var det enda flere ekstra klikk for å godkjenne hvert legemiddel, hver dose, hver doseringsenhet og hver administrasjonsvei i lista. Og det var fordi at din løsning visstnok var laget for andre kunder som skulle bruke den til samstemming. Og da er det jo viktig at du klikker på hver ting for å sikre at det er rett. Så de her ekstra klikkene de ble fjernet i neste utkast til løsning. Men de utfordringene som jeg har vist dere nå, de skyldes jo ikke den tekniske løsningen. Og de kan derfor heller ikke løses av leverandøren. Så de er der ennå. Så dette kasuset viser jo da at integrasjonene må vedlikeholdes manuelt gjennom ekstra arbeid for å sikre korrekt mapping. Og at det blir legene sitt ansvar å sjekke om dataen er korrekt, gjøre nødvendige endringer og til slutt godkjenne alt det her. Og det viser jo at integrasjonene faktisk kan skape mer arbeid for brukerne enn det kan avløse noen ganger. Ofte så er jo et av målene med det å innføre IT-systemet å spare ressurser. Men så ser man jo stadigvæk at det er vanskelig å få til å spare ressurser. Og det er jo sannsynligvis en av årsakene kan være sånn som det her. Ja. Når jeg analyserer resultatene mine, så bruker jeg ofte teorier for å forklare dem bedre. Og en teori som jeg ofte bruker heter Information Infrastructure. Og et viktig poeng i den teorien, det er at ny teknologi, som i dette tilfellet er MetaVision, da, det vil aldri bygges fra grunnen av. Det vil alltid bygge på å utvide en installert base. Og med det så mener vi at systemet som implementeres, det vil ikke leve alene. MetaVision vil ikke leve alene. Man vil være avhengig av de andre IT-systemene i omgivelsene, praksisene, arbeidspraksisene og utstyr og andre ting som foregår. Og det gjør jo, sånn som i helsevesenet,
at den her installerte basen med system og praksis vil kunne bli veldig stor og kompleks. Og hvis man da vil erstatte den eller endre den, så blir det veldig vanskelig. Og derfor så må de her nye systemene som skal implementeres eller praksisene, de må tilpasses de systemene som allerede brukes og de praksisene som allerede er der og de utstyret som er der. Og det er jo det som gjør at det er med, for å få det her til på en god måte, så kan man ikke bare se på det tekniske, men man også se hvordan ting gjøres og fungerer i praksis. Jeg glemte å trykke. Og i vårt tilfelle så ser vi jo også tydelig at historiske avgjørelser som er gjort og eksisterende systemer både i region og nasjonalt påvirker det her daglige arbeidet til de lokale brukerne. Hvis vi går tilbake her til den her fine figuren min, så ser vi jo at, at den her integrasjonen har forbindelse med DIP, som igjen har forbindelse med FEST og Farmalog, som må passe med reseptformidleren og som skal brukes av alle de her ulike aktørene. Og det at FEST opprinnelig var utarbeidet for primærhelsetjenesten påvirker oss, og at FEST er basert på farmalog påvirker oss. Så det er eksempler på historiske beslutninger og tradisjoner som faktisk legger premiss for hvordan denne lokale integrasjonen kan løses. Og så er det jo veldig mange interessenter i dette bildet. Det er jo alle de her leverandørene og alle brukerne. Og det påvirker jo det her tilfellet, for eksempel hvor samstemmingen skulle gjøres, om det skulle gjøres i DIPS eller MetaVision, var jo også noe som de ulike leverandørene var med på å avgjøre. Da. Og det kan hende integrasjonen hadde blitt helt annerledes enn det hadde vært at samstemmingen skal gjøres i MetaVision. Og båndene og avhengighetene mellom de her systemene og interessentene, det antyder jo for oss at det å gjøre forandring i ett av systemene, eller ett av registrene, det vil jo påvirke de andre delene av bildet. Og så vet vi jo at det her har god funksjonalitet for å håndtere resepter for fastlege og apotek, så det er jo mye sannsynlig at de her aktørene er fornøyd med dagen sånn som den er i dag, og de vil være skeptiske til å gjøre endringer i systemene. Så det vi ser her, det er jo at nettverket av eksisterende systemer i legemiddelforløpet er stort og komplekst, og at det gjør det vanskelig å erstatte eller endre, akkurat som denne information infrastructure-teorien sier. Og det vi kan lære av det, det er jo at når man skal se på arbeidet rundt integrasjoner, så er det ikke nok å se på de lokale forholdene, men man må også se på det store bildet for å få det til på en god måte. Det her arbeidet som må gjøres med integrasjonen, det er et rutinarbeid. Oppgaven har i utgangspunktet ingen verdi i seg selv. Det er et arbeid som bare må gjøres før det virkelige arbeidet med å behandle pasienten kan starte. Og sånt arbeid kan man definere som articulation work. Jeg har ikke noe godt norsk ord for det. Men articulation work, det er altså arbeid som egentlig gjør at arbeid fungerer. Prøve å komme eksempler, men det kan være det å fordele oppgaver, det kan være å koordinere oppgaver, eller det kan være en jobb som må gjøres for å få ting tilbake på rett spor hvis noe uventet skjer. Eller det kan være handlinger som tar seg av ting som man ikke er forberedt på. Ofte så er dette arbeidet en del av bakgrunnen og kan være usynlig for omgivelsene. Og i helsevesenet så vil mye sånt arbeid gjøres av helsesekretær eller kontorpersonell. Ofte så er det her arbeidet stille arbeid og assosiert med lav status, kanskje både på arbeid og dem som utøver arbeidet. Men i vårt tilfelle så var det litt annerledes, fordi at her var det leger som utgangspunktet har høy sosial status innenfor helsevesenet, som ble pålagt arbeidet. Og som jeg sa tidligere, så godtok jo ikke legerne alt det her ekstra arbeidet, og det indikerer jo at det blir gjort mer synlig, og dermed også definert som mer viktig. For at hvordan sånn her articulation work som blir synlig og hva som blir usynlig, det kan man ikke med sikkerhet vite på forhånd. Og det kan hende at det kan forandres fra usynlig til synlig, basert på hvem som utfører arbeidet. For eksempel hvis det i dette tilfellet dette arbeidet blir lagt på sekretær eller sykepleier, så kan det jo tenkes at det blir mer usynlig. Det kan jo til og med tenkes at hvis de her yrkesgruppen hadde klaget på dette merarbeidet,
så hadde det kanskje blitt i større grad ignorert, og kanskje mer forventet at arbeidet ble gjort, uten at det ble noe mer anerkjennelse eller diskusjon rundt det. Men ettersom legene hevet sine stemmer og har høyt sosial status, så ble arbeidet mer anerkjent som viktig. Og det mente jo om at innvendingene fra legene overtalte leverandøren til å gjøre forbedringer i systemet. Ja, og når man skal implementere nye systemer, så er det en fordel at arbeidet som er forbundet med bruk av systemet er synlig. For det gjør jo at forventningene fra brukerne og eierne av systemet blir mer riktig, og det gjør også at behovet for ekstra arbeid blir tydelig for alle i forhold til den ressursbruken som kreves til systemet. Ja, det var det nærmer meg slutten her. Første spørsmålene satte jeg bare opp her. Jeg håper dere har fått litt mer svar på noen av de spørsmålene. Så er jeg egentlig åpen for spørsmål.